Hjertelig velkommen til en ny video på min kanal. I dag skal jeg ønske deg gratulerer med dagen, for det er 17. mai i dag. Og så vil jeg se hvorfor det har kommet en lite video siste. For at det har vært så mye som jeg gikk på skolen. Og så fordi at jeg er slitt med å finne ut hva jeg skal lage video om, og hva skal de inneholde, og hvordan spill lage video av ting. Så, ja, det er det jeg ville bare si. Så hvis du har noen forslag til hvordan spill, eller hva jeg skal gjøre i min nye video, hvis du har noen forslag til det, så ta det og sleng det i kommentarfeltet, så leser jeg forslagene dine, og kanskje velger ut en av dem. Så, la oss deg gratulerer med noen, det får en fin 17. mai, og så snakkes vi kan legge neste over og ut. Og så vil jeg si, før jeg avslutter videoen, hvis du likte videoen her, så liker du videoen. Og så, hvis du er ny, så abonnerer du.